Morn, dekk er det jo, ja. Ja, jævla bra timing. Ja, jeg har en litt dårlig nyhet til dekk. Jeg skal komme den nå med en gang, sånn at vi bare får det ut av bildet, ok? Dette er liksom midt oppe i eksamenstida mi også. Det er ikke bare Christian som driver på her. Ja... greia er at jeg har ikke så mye tid til å lage alle de kule videoene som jeg har lyst til å lage. Så jeg må gjøre noe litt lettere denne episoden her. Den anledningen her, tenkte jeg vi kunne spille litt Pokémon, siden det veldig mange som liker det. Det populært for tida, så ja, vi får lage video mens det holder. Ok, så da dreier vi ned til Daycare Center nå, og så skal jeg ta og skifte ut til ledebanen min, i stedet for ditt og slik som er der nå. Jeg har en japansk ledeban og en vanlig ledeban, sånn at jeg kan få litt kjapp regg. Men ja, dere vet prosessen. Skal vi se, da melding, skal vi se. Det er derfor jeg ikke liker å ha internett på Pokémon, da skjønner jeg melding hele tiden. Would you like to receive your December gift now? December gift? December gift? Det har jeg ikke hørt noe som helst om. Har det ikke det? Kanskje det er noe sånn der a la event som en eventor-tjekker, ja? Kanskje... Ja, selv har jeg lyst på December gift. Please enter the name of your favorite Pokémon. Ok. Åh, der hørte jeg nesten på dritmøt, skal vi se. Led Y. Kom igjen, skriv Y da, for helvete. Yes, da klikker vi enter, så ser vi hva som skjer. Wow. Oi, her skjer det åpenbart noe helt kult nå. For en 3D-effekt. Vent litt. Den kommer jo faktisk... What? Hva er det som skjer her? Dette er mer enn det jeg har betalt for. Jeg likte det. Ok, greit. Greit, ok. Så jeg får en ledebar IRL, er det den som kjører? What? Ok, nå vet jeg ikke hva jeg skal si. Dette var veldig uforventet. Ok, nå har jeg fått tatt meg sammen litt her. Den ledebanen her, den er min. Jeg vil ikke trade den. Og... ja, dekk for han fortsatt fin desember. Ha det godt. Nei, vent! Faen, nå ble det sprakk i glass, og... møkk, dette må jeg fikse etterpå, men... vi glemte spørsmålet. Spørsmålet er viktig. Hvis ikke hadde ikke blitt noe kalender. Altså, spørsmålet til deg i dag er... vi må ta noe ganske enkelt her, for jeg har ikke funnet på noe som helst. Hva slags dyr er ledebå? Alternativer, skal vi se. Ja, si for eksempel marihøne, edderkopp og katt. Yes. Kjør på! Ha en fortsatt god desember. Alexander ut.